Hjertelig velkommen til Escape for siste gang i år til Mist Trigger Invitational. Jeg heter Lars Petter Radik. Ved min side i dag, Mist Triggers eget politiske fyrtårn. Han er tur 3 karen til min tur 2 konfidant, Torgeir Lebesby. Er du klar, Torgeir? Er du klar? Ja, om jeg er klar. Og vi har fått, jeg har drømt om at vi skulle ha denne matchupen. Ja, forstår jeg godt. Ja, jeg lurer på om spillerne våre er ganske klare. Det ser ut som de... De trekker hendene, og det kommer til å være to kjente navn for de som følger serien vår her på Escape. Det er to tidligere invitational-mestere, Erlend Hegny mot Andreas Nordahl. Mellom seg har de vunnet alle de tre tidligere invitational-turneringene vi har hatt. Det er faktisk sant. Så, naturlig valg for runde 1. Ja, jeg er usikker på hvem som vant Erlendkastet, men jeg er ikke fryktelig sjokkert over hva Erlend spiller, men Andreas... Ja! Dette er ikke Jessica Control. Nei, hvor er Teferi hen? Kan du spille Teferi i Lantern? Jeg tror det er vanskelig. Du har lite synergi, tror jeg, med resten av dekken din. Jeg kan huske å ha snakket med Andreas da Lantern var på en måte det siste tekket i Modern. Og han synes jeg var veldig fascinert av å bruke gamle kort til å vinne på en helt ny måte. Så at han nå kanskje har brukt litt tid på å mestre dekket, det kan jo tenkes. Jeg er i hvert fall godt i gang her med en Pyxis inn i en Inquisition, som ser Summoner's Pact, Titan, Through the Breach og en Tireless Tracker. Ja, og altså, hvis det er en spiller da, som virkelig kan mestre de dekkene som vi ikke vanligvis ser spilleren på da, så er det virkelig Andreas. Han spilte jo Dredge når det var Boogeyman. Og det var helt herlig å se noen som ikke trekkes mot erketypen, fordi det er en spillestil man foretrekker, men det var den beste dekken. Og hvis Andreas spiller dette, så har det veldig lite å gjøre med at dette her er dekken han synes er nødvendigvis morsomst å spille akkurat nå. Dette er en dekk Andreas tror han kan vinne med. Det tror jeg også. Andreas liker å vinne. Absolutt. Vi, mens det er litt rolig på slagmarken her, så kan vi også nevne det at vi har stilt mannsterkt i coverage-team også. Det er oss to, men vi har også en tredjemann som går rundt, og vi har nå fått se litt hvordan metaen er også. Det kommer vi til å komme tilbake til litt senere. Vi har jo 16 spillere her på Escape her i dag, og da har vi et litt sånn lite rart metagame. Så det er jo alltid interessant å si i hvilken grad de har påvirket dekkvalg, i hvilken grad de har påvirket sideboard, eller om man bare rett og slett har valgt å si at nei, vet du hva, jeg er Titan Shift guy, eller Titan Breach guy, og det er det jeg gjør. Hegny, jeg har jo spilt det dekket her en god stund nå. Han har jo vært innom veldig mye annet også, og i det siste så har han egentlig spilt mer Mardu Pyromancer. Også et godt dekk. Ja, mange vil jo si at det kanskje er den beste dekken akkurat nå, hvis du skal si en. Og det har nok litt med at Jessica har blitt så populært, at det er en god dekk mot metan. En annen ting å bemerke er jo det, altså, kort som gjør andre ting, altså, på ærlig side, så når han først så fikses tur 1, så var det nok veldig digg å kunne spille tur 1, Relic, ja. Men da svarer altså Andreas med sitt eget maindeck-svar på disse sideboard-kortene i maindeck enn Pythonilen. Som nevner Relic. Ja. Oi, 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 fikk ikke trekke kortet sitt engang. Nei. Hvem tror du har upper hand her? Jeg holder en slags knapp på Titan Breach, ja, altså. Med en bridge, så tror jeg det er veldig vanskelig for Erlend. Altså hvis Andreas har en single bridge, så tror jeg det er veldig vanskelig for Erlend å vinne. For da, i game 1 i hvert fall, så er det nok det, ja. Fordi, det er jo bridge her. Ja, der kommer bridge. Og problemet er at Andreas har disruption i form av altså hand disruption. Han har måter å stoppe den vanlige vindkommen på, så lenge han kan stoppe at han får masse fjell i ansiktet, så tror jeg Andreas er veldig fordelaktig her. Men nå ser vi det at Erlend ramper, men vi har bare sett creature wincons i hånda, har vi ikke det? Han tok tuteren, gjorde han ikke det? Den summoningspakt. Ja. Så i hånda så har han nå da denne... Tireless Tracker. Tireless Tracker, men også femmann av instant putter et dyr i spill. Through the Breach. Through the Breach. Ja, Through the Breach er jo ingenting her. Nei. Det er klart at nå kan det tenkes etter at Erlend faktisk må til sideboard før han får svart alt.
Ja, svart alt art, alle artefaktene til Andreas. Er dette i Erlens upkeep? Det tror jeg kanskje at det er. Det kan tenkes, der kommer Lantern. Jeg tror han skal prøve å trekke det fjellet i hvert fall. Men spørsmålet her er... så må Andreas revile toppkortet sitt han også. Det må han. Skal vi se, jeg tror vi... Kommer nok ganske snart, ja. Der, ja. Der har vi Moxopal. Search for Tomorrow på toppen hos Erlen nå, som legger den mountainen som var kjent for begge. Det er jo en ypperlig anledning å pikse de vekk, er det ikke det? Jo. Du har vel ikke lyst på noen av de... Altså, du vil ikke gi det kortet, og du vil vel ikke ha det kortet. Og du ser jo han har Thought Season for et eller annet senere også. Mm. Akkurat nå føles det ut som Andreas etablerer et jerngrep her nå. Det er ingenting som kan angripe han så lenge han holder hånda si relativt tom. Og han kontrollerer nå toppdekkene til Erlen. Erlen på sin side kan legge en tracker og fortsette å legge land i spill for å fortsette å trekke kort. Han har tre card draws her, så ja. Det er jo ganske greit det. En ny god draw for Andreas med en ny Python Needle, er det ikke det? Jo. Da kan han nevne Clue. Det er et godt poeng. Jeg vil vel si at det er det som trekker det er Clue her. Ut her. Ja. I så fall så er tracker bare en stor dum biter som ikke kommer noen vei. Hvor ble det av trackeren? Kanskje vi har last track? Ja, den ble kanskje tatt på den første Inquisition, når jeg tenker meg om. Har det vært to Inquisitions, kanskje? Det har det nok. Det har ikke det. Det har vel bare vært en... Det har vært to Thoughtsys og en Inquisition. Det har det, riktig. My bad. Mm. Jeg trodde at trackeren fortsatt var... Da er jeg usikker på hva han kommer til å nøye med. Nå er det tynt borte hos godeste Hegni. For det er vel en trigger ability, den der enchantmenten som kan tutre opp etter at du har spilt tre land. Det er en trigger ability. Hvis han spiller den da. Expedition heter han. Nei, han spiller ikke den, tror jeg. Cornheart Expedition, nei, hva er det etter for noe? Ja, han spiller ikke den uansett, så det har ikke noe å si. Men det er liksom kort... jeg tror det er også en trigger ability, så det er ikke noe man kan name. Jeg er veldig usikker på hva den andre Python-dealen namer jeg. Om han tar en fetch, han simuliserer nå at han faktisk tok den arytmisa. Det er jo også litt fordi at det som på en måte er dansen frem og tilbake med fetchland og lantern, er jo dette her med at hvis lantern blir aktivert, så har du alltid mulighet til å fetche for å se på et nytt topdeck. Kunne ikke Andreas tatt Valakutten med Pixis der? Han kunne det. Er han ikke redd? Tydeligvis ikke. Han kontrollerer jo nå toppdekket her da. Ja. Sweltering Suns på toppen for Erlen nå. Nok en Moxopal borte hos Andreas, den skal vekk. Ja, for det han gjør er jo nå å ta... Altså jeg er usikker på om han tar kort han selv ikke ønsker, eller om han tar nye draws fra Erlen. Mm. For han gjør jo... Altså det at han namer er det med seg, gjør at Erlen ikke kan restarte toppen. Mm-hmm. Så hvis det er en one-off, så kan han ikke shuffle den inn i dekken igjen. Tror vi skal tutre litt igjen, ja. Kanskje ikke. Witchbeam Orb kan han tutre opp. Den koster 4. Mm. Og den ville jo da ha stoppet Wincon til Erlen. Det er sant. Så jeg lurer på om det var det Andreas vurderte der. Fordi han tappet vel 3 blå og 4. Mm-hmm. Jeg tror det er Witchbeam Orb. Jeg vet ikke hvordan Erlen slår Witchbeam Orb. Nei, Witchbeam Orb og Bridge. Og så har Andreas nok en Bridge på hånda også. Så jeg tror det her blir tøft. Der har vi Orb. Jeg tror den eneste Wincon hans er Trastodon. Ja. Jeg kan ikke komme på noe mer. Kan du også bemerke det at i dagens turnering så er det umulig med draws. Vi ender til slutt opp med å spille Sudden Death. Det er noe som gjør Lantern til et veldig interessant dekkvalg i forhold til Pace of Play. Det er en 16 minutter runde. Det er det også. Ja, så de har tillegg i tid. 10 minutter. Og så etter det så spiller de vanlige 5 ekstra rundene. Mm. Og hvis
ikke er kåret en vinner etter den femte ekstra runden, så vil vi da ende opp med å ta sudden death, så det vil si at hvis en av dem har en høyere livstotal enn den andre, så vinner noen umiddelbart. Hvis ikke, så er det da første endring i livstotal som avgjør. Vi skal snakke litt mer om turneringsformatet senere, ja, som er Kompass Double Elimination, som noen av dere vil kjenne fra fjorårets Invitational. Mm. Enn så lenge så skal vi se på sideboardet til gutta. Andreas er en opp etter at Erlend hadde sett nok her. Andreas jobber med to Abrupt Decay, en Collective Brutality, en Grafdigger's Cage, en Leyline of Sanctity, en Nature's Claim, en Pithing Needle, en... Oi, hjelpe meg, det var dette med håndskrift da. Proffering Nodes, altså det er Jar of Honning, bare den hvite versjonen. Mm. Porphyrin Nodes? Proffering Nodes? Et eller annet sånt da. Uttale er ikke vår sterkeste side. En hvit for en enchantment som på starten av din runde ødelegger det dyret med minst power. Hvis det ikke er noen dyr igjen da, så må den sekkes. Akkurat. Mm. Videre en Pyroclasm, en Tesseret, Agent of Bolas, to Welding Jar, to Dark Confidant, en Search for Ascanta og en Damping Sphere. Fra det var to jars og en Dark Confidant. Ja. En Bob kommer sjelden alene. Ja, altså det som er interessant er at Andreas sitter med veldig mange sideboard-kort i main allerede. Han har jo for eksempel muligheten til å skru av tutors med cage, som han kan tutere opp. Jeg tror han kommer til å ta inn noe mer hand destruction bare. Ja, ellers så tror jeg han har en ganske klar gameplan her. Ja. Bare plukk hånda til Erlend fra hverandre og nekta han og comeback muligheter. Ja, absolutt. Vi går til Erlend og jeg. Han har tre Dampening Sphere, to Nature's Claim, to Ancient Grudge, en Truen The Last Troll, en Pulse of Murasa, en Reclamation Sage, tre Obsonaut Baloth og to Anger of the Gods. Ser du middelbart på Reclamation Sage som en veldig naturlig inklusjon her? Og Nature's Claim. Sammen med Nature's Claim og Ancient Grudge. Jeg tror Ancient Grudge er det beste kortet her. Ingen tvil. Jeg ser også for meg at han kan finne på å ta inn Pulse of Murasa. Ja. Det er jo gjerne sånn at disse Exile-effektene er jo mer uvanlige enn de Mill-effektene. Jeg tror han bare spiller hva heter den for noe, som exiler? Pyxis? Pyxis, han spiller nok bare de to som du så der. Jeg tror det er litt spesielt at du ser to. Mm. Vanligvis så spiller man mange flere av de som bare miller. Så jeg tror nok at Puls er bedre enn Game 1 skulle tillate å vise. Mm. Ellers så tror jeg nok at det er veldig lite her, men han har veldig mye å ta ut. Det kommer jo selvfølgelig an på hva slags konfigurasjon som lanternspilleren spiller. Noen lanternspillere har jo noen dyr i sideboard også. Bare fordi du har ikke lyst til å ha noen target for removal deres game igjen, men du vil at de skal lure på om de skal holde removalen inne i game 2 eller ikke. Da får du en interessant dans frem og tilbake. Så la oss si at Andreas går tur 2 Dark Confidant. Ikke sant? Mm. Og så styrer han jo da hvor mye liv han mister med konfiganten. Han kan bare fortsette å putte land på topp. Ja, det er helt sant det. Mm. Synes jeg vi ser som spillerne våre trekker opp nysgjener. Andreas altså en opp her. Men ja, vi kan vel gå til bordet. Vi ser at spillerne ser på åpningsscenene sine. 7 duggfriske for Nordahl. Det virker som om Erlend skal tilbake og trekke litt på nytt. Den ser veldig sterk ut, den hånda til Andreas, med både... Se Lantern, se Inquisition. Ja, og Bridge, som ja. Altså Snaring Bridge er en av de beste kortene i matchupen, tror jeg. Dette her er jo på en måte det Andreas skal gjøre. Han skal plukke tidlig rampkort, kanskje, med en Hand Destruction-spill. Og så legge en bridge som gjør at dyra til Erlend ikke er så skumle, og så er det bare å få skrudd av valakutten, og så er vi egentlig i mål. Ja. Og altså, jeg tror nok at Erlends beste mulighet her er den valakutten, men jeg vil ikke forundret meg om det er noen surgical extractions som lurker i den lista til... Kanskje det ikke er det? Kanskje man har beveget seg fra surgical extraction? Jeg tror faktisk at Andreas ikke har noen surgicals, ja. Ja. Han har i hvert fall Lantern of Insight og Moxopal på tur 1 her. Ja. Sweltering Suns er drawn for... Nei, var det Sweltering Suns? Ja, det var det kanskje. Nå ble jeg usikker, men det er litt pussy kort å holde inne, bortsett fra Forcycling selvfølgelig. Ja, altså samtidig da, så har du en Dere Movol som er helt død, så jeg kan jo se for meg hvorfor. Og
Men hvis det plutselig skulle komme dyr, ja, så er det et cycle-kort som tar dyr allikevel. Så jeg tror det er en helt legit ting å holde inne. I hvert fall en av dem. Jeg tror kanskje ikke jeg vil ha begge kopiene som vi så i gamen. Nei, det er sant. Der har vi kodeskjeder. Da er Max Opal på. Her kommer Inquisition. Land Light borte hos Nordahl, men det tror jeg går fint. Ser to Sweltering Suns, Summoner's Pact og Tireless Tracker. Det kortet som potensielt kan gjøre litt ugang her er jo både Tracker og Pact for så vidt. Altså Pact gjør jo ingenting enda. Nei, ikke enda. Og om du tar Pact så kan du ta den andre Pacten, men da shuffler den kanskje fort inn den Pacten. Jeg tror jeg liker å ta Tracker her uansett. Jeg tror det er play. Altså, det er den card drawn som gjør at han faktisk har muligheten til å gi respons, trekke et kort for eksempel, sånn at du må ha flere effekter. Ja. Tracker er valget. Se for øvrig at chatten vår påpeker at Clue kan ikke names på Pitting Needle. Det er kun card names, ikke tokens. Det er en liten finesse vi misset her i bua. Det var du helt rett igjen. Absolutt. Den sier card, name of card, ja. Det er godt dere passer på oss. Vi venter på at Marakaffen skal kicke inn fortsatt. Ja, jeg er på første koppen, jeg faktisk. Jeg har hatt så mye annet å gjøre. Jeg er oppe 10 på 6 i dag, Phil. Det var litt for tidlig. Oi, 10 på 6, ja. God halvtime for meg. Den jarn der, den er jo et godt svar mot Ishan Grudger som skulle ende opp i graven. Ja. Her har vi en Stirrings. Vi ser på en Bauble og en Opal i hvert fall som muligheter, med mindre han vil ha et land. Jeg tror det landet, Glimmerborg, ja. Siden du bare har ett land, så tror jeg jeg liker det. Ja, virker helt rimelig. Mye lettere å angripe andre ting enn malabasen. Ikke at jeg tror at Erling kommer til å bruke en verdifull Ancient Grudge på Max Opal. Lantern nummer 2. Welding Jar nummer 1. Han kan altså da spille den Engineering Bridge neste tur allerede. Men han har muligheten til å... Jeg tror Erlend skulle likt å ha hakket mer Artifact Hate på starthånda. Nå får Andreas etablert et jerngrep her tidlig, og da er det fort vanskelig å komme tilbake, siden nå er det Nordahl som bestemmer hva som skal trekkes. Jeg tror nok også at Erlend fort spiller rundt Surgical uansett. Hvis jeg har noe så... I Pacter. Pacter vi. Denne pakten må han da betale for på sitt neste upkeep. Så han spiller jo da... Ja, han får jo selvfølgelig castet den denne turen, ja. Så det er rett og slett det at han har et landdrop til. Han må vel ha et landdrop til her, må han ikke det? Hvis ikke så blir det stygt. Ja. Men da har han et land som Andreas ikke kjenner til i hvert fall. Men det har han også da. Skal vi strengt tatt se toppen av dekket her, men... Ja, det kommer nok hvert øyeblikk det også. Jeg tipper at Andreas kommer til minne på at han skal... Ja, der. Der ligger en Ancient Grudge. Det gjør det. Fra Time Spiral-printen. Stirrings på toppen for Andreas. Darkslake Shores på hånda. To bridge sammen med det blå-svarte fastlandet. Hvis han miller den Ancient Stirringsen, så har han da ikke muligheten til å ødelegge Grudgen på ett forsøk. Nei, nå forsvinner Grudge av nå med Codex Shredder, og så har han da mulighet til å beskytte hva det skulle være med Welding Jar. Primetime på toppen nå. Er det et kort det er greit å trekke? Ja, altså problemet her er jo at Erlend får jo ikke faktisk Grudge han sitt uansett. Nei. For han trenger 4 mana for å betale for pakten så han ikke dør. Jeg er ganske sikker på at det er 2GG den pakten koster. Eller er det 2G? Nei, det er 2GG. Jeg tror det er dobbelt grønn. Ja. Skal det vel være en counter på trackeren her? Den kommer da... Kommer hvert øyeblikk? Ja, den kommer... Nei, den kommer nok Clue Sacrifices. Nå var det bare en landfall nå. Nettopp. Ja.
Den kommer da først når landet kommer i spill. Og flashback. Jeg tror vi stadig på Andreas sitt endstep. Flashback. Ja. Og det var greit, sa Andreas. Ok. Ja, han har en bridge skill på hånda. Ja, så da... Tåler en hit. Ja. Det skal til for at han dør fra den trackeren nå, ja. Ser du at landene til Erlend... Ja, det er betalingen for pakt, som sagt. Mm. Og får svingt inn her med en hit, men problemet er at du trenger noen til for å slå Lantern. Stirrings. Sir Glimmervoid. Spire of Industry. Pitting Needle. Inquisition. Og nok en Lantern. En liten oppdatering av livstotalen her også. Selv om dette her er jo et godt eksempel på at livstotalen strengt tatt ikke betyr så forbaska mye. I hvert fall ikke for Andreas. 19 er vel det magiske tallet. Så lenge du er under 19, så er det ingen livstotal som har noe å si, tror jeg. Mm. Altså creature beatdown er en ting, men jeg tror stadig at det er Valakutten som er det farligste. Ja. Ser vi nå bare at det er en needle som kommer i spill. Interessant å vite hva den namer. Ja, det er nesten sånn at vi kanskje har lyst til å vite den nå. Ja. I respons så skal du ikke få lov til å trekke det landet, sier i hvert fall Andreas. Jeg skal gå og høre med spillerne hva den pakten needle namer. Jeg tror ikke jeg hadde gjettet det, men Secura, Tribuilder, nemmer den. Ja, det var jo kort Erlend trakk. Det er litt mer å gå for fuglen i hånden enn de ti i dekket. Du har så rett, Lars-Petter. Og det er jo en sånn der ting som på en måte er lett å overse. Mm. Hvorfor sikte så lavt som den ene fuglen? Det er jo det han har da, i hvert fall. Det er akkurat det. Ja. Det er akkurat det der. Så da har han plutselig bare en ene igjen for to? Det er akkurat det. Mm. En ene for to vil jo potensielt klare å komme inn for noen skade, da. Men siden det er ett kort, er veldig mye lettere enn fire. Nature's Claim. Nei, det var ikke noen tvil her. Ja, må fortsatt revile toppen sin, ja. Andreas. Det må han, der, ja. Der, ja. Men det var bare en ny bro i spill, og nå er det da Claim som er drawn for Hegni, men det bryr Andreas seg veldig lite om, siden han har Balding Jar i spill. Altså, Nature's Claim ødelegger Jar og gainer Andreas fire liv. Ja. Sånn sett så er det greit. Det tåler vi. Search for Tomorrow. Hardcast. Ikke alltid vi ser det. Den skal jo helst suspendes. Ja, det har ikke vært noe suspens i starten av noen av disse gamesa her. Jeg synes det var mye suspens, ja. Jeg synes det er en veldig bra word av mechanic i hvert fall. Skal vi se, den 5-5-en, den sliter vel å komme igjen. Ja. Du har ikke noen bingo i dag, Torger, det skulle vi ha hatt. Vet du hva, jeg har ikke noen bingo. Nei. Nå skjer det på om vi hadde fått sett noen sagaer i dag fra Dominaria. Jeg gir saga fra Dominaria meget lav odds. Mm. Meget lav odds. Du mener høy odds? Mer enn veldig høy odds. Ja. Liten sannsynlighet. Liten sannsynlighet høy odds. Høy odds. Ja, som dere kan skjønne så spiller jeg mye. Torgeir er alltid å finne forbua for Norsk Tipping like før klokka 6 på en lørdag. Øynene fulle av håp og lomma full av penger. Ja, det er vel mye håp, lite penger etter hvert, blir det ikke det? Det er sånn lotto fungerer. Nei, skal vi se her, er Tipping, har du forskjellig referert til. Vi ser at her kan vi gå og hente oss... Hva som helst. Ja, jeg tror Cage kanskje er det som skal hentes. Ja. Bare flere låser, flere kroker på døra.
Nei. Or, nei, dette er en Pyxis. Dette er en Pyxis. Ja. Kan vinne med den. Ja. Eller den er jo ganske jevnt fordelt av den effekten. Jo, jo, jo. Men da vil den jo eventuelt bli knekt på et bord hvor Nordahl har jerngrep. Den vil jo det. Men altså, denne millingen da, som på en måte mange tenker på som en wincon, er jo egentlig ikke wincon. Nei, wincon er egentlig bare at nå får du ikke lov til å spille Magic lenger. Ja. Se hva Andreas fikk de fire livene som jeg spottet i sted. Ja. Men da fikk også ødelagt Welding Charden sin. Welding Charden heter. Mm. Ser at Engineering Bridge er tappet, som time potten er regenerert. Nei, ja, det ble tappet som en del av kosten. Ja, regenerering er jo noe vi heldigvis har sluttet med. Ja, det er helt sant, for det er forbaska forvirrende til tider. Den ble også da fjernet fra combat, hvis du lurte det. Kunne man spilt, nå kommer jeg selvfølgelig ikke på navnet, men apropos dette med saga, det er jo en saga i Dominaria som lar deg først lete etter artefakt, og så gjør artefakten din om til 5-5'er. Ja, det er vel kanskje det kortet som har potensial. For Constructed så kan det være noe. Jeg tror den kommer til å muligens se spill i noe standard, men jeg tror ikke den er god nok for modern. Lantern trenger den ikke, den trenger bare å... Den spiller jo det i form av et kort som bygger rundt seg selv med Tesseret Agent of Bolas, som lager 5-5, men også bare vinner på en tur. Altså ja. Den starter på 3, går opp til 4, og så turen etter så ulter den på 4, og da drainer du da for dobbelt så mye som artefakt du kontrollerer. Og det skal ikke mye til for at du har 10 artefakt i spill. Altså så mister motstanderen 20 liv, og du får 20. Det pleier å holde. Det pleier ofte å holde. Se. Det Andreas gjør nå er å sekke den lantern han hadde der for å shuffle dekken til target player. Primetime skulle bort. Ja, det er jo... Mye setter du på at Primetime er på toppen igjen? Ja, det er vel 4 kopier igjen, er det ikke det? Valakut i stedet. Valakut er en ganske god draw her. Ja, veldig. Oi, og enda han? Ja, det skal bli vanskelig å deale med, men han har vel bare en landplay hvis han ikke har Explore tilgjengelig. Jeg tror ikke han spiller han Explorer. Spiller Farseek i hvert fall. Ja. For han har valgt å... Han har 5 mountains til spill. Har han ikke det? Så det var mountain nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5. Han har 5, 6 nå, ja. For det er... Fra og med det er 5 andre i spill, er det ikke det den sier? Du får ikke lov til å be meg om å gjøre valgakutmatt. Hahaha. Det har jeg ikke kapasitet til. Jeg bare registrerer at Erlend spilte ikke valakuten sin der for å begynne å chippe inn. Fordi jeg tror ikke han skal klare å dele skade med noe annet enn valakut i hvert fall. Med en bridge i bordet og en bridge til i hånda hos Andreas. Altså uten effekter som putter mange land i spill på en tur, så vil det bare bli chip skade, er det jeg sier. Det er en grei drå. Ikke en god en. Bobble, Bridge, Hellbent. Jeg sitter på den relikken som ligger på toppen der. Som han åpenbart får. Og så har han muligheten da til å... Han har 2 drås i bordet. Der har vi Valakut. Så det skal bli veldig vanskelig å fjerne den Titan. Hvis han nå aktiverer Zack Clue, trigger, og Andreas bare nikker her. Han kan vel ikke annet enn å nikke, tror jeg. Ja, han kan sakke den ene lanternen han har igjen. Ja, for å shuffle. Det er klart at... nå får hentet 2 land hvis den får lov til å treffe bordet, men det blir jo ikke noe mer tutering etter det på grunn av bridge. Ja, for altså, svaret på det er jo da å ha
en vad heter det kortet? Tänker du på orb nå? Ja, en Witchbane orb i bordet. Det er svaret på dette her. Hvis ikke så sitter han og får 3 i fleisen, eller nei, 6 i fleisen nå faktisk, med 2 valakutter. Ja, 6 i fleisen. 9 i fleisen potensielt nå. Ja, men det er vel bare de to han henter, så det blir vel ingenting umiddelbart? Ikke noe umiddelbart, men nå er det jo sånn at Erlend får enten trekke action eller land. Ja, og han har fortsatt en draw. Jeg tror det er Witchbane Orb nå, som Andreas trenger. Ser Andreas sikker for å se på en av toppkortene og trekke 2 kort denne turen. Mm. Og så har han jo noen draws til her, men ikke mange. Jeg tror det er Witchbane Orb or Bust. Hvordan skjedde dette her? Han hadde jo så god kontroll. Ja, men Erlend hadde noen ekstra card draws som ikke Andreas hadde kontroll over. Ja. Så Python Needle... Nei, hva sier jeg? Inquisition gjør jo ingenting. Nei. Det er det eneste kortet i hånda også. Stirrings kan grave. Det er fortsatt et land, ja. Det var kart. Ja, riktig, dette var i drawstep. Mm. Så nå må han finne en Witchbane Orb. Mox Opal, Spire of Industry, Stirrings. Og så legger han tutaen på bunnen av dekken. Da var det en sånn... Det var ergerlig. Ja, nei, det er kroken på døra for Nordahl, faktisk. Jeg lurer på det. Det gamet forsvant mellom fingrene på han. Da går vi til game 3. Ja, Whim of Invention, tror jeg den der heter. Et artifact tutor med artifact convoke. Ja, korrekt. Artifact convoke, ja. Er det der? Det er jo det der, det er helt rett. Det er jo fiksa convoke på en måte, eller fiksa affinity for artifacts, kanskje. Det er kanskje bedre å si. Ja. Ja. Mm-hmm. Jeg skjønner hva du mener. Det er veldig, altså det er det eneste kortet med den effekten som spilles i noe annet enn standard. Det tror jeg du var rett i. Jeg kan ikke komme på noe annet i hvert fall. Nei, det var Andreas hadde muligheten til å finne en Witchbane Orb. Mm. Han har bare en i dekken. Men han kunne også finne en Whim of Invention, men de kan han da ikke finne på Asian Stirrings. Så det var derfor han knakk denne card drawn fra Misha's Bubble. Mm. For rent personlig så synes jeg at det er oppmuntrende å se Lantern tape litt. Jeg har sittet og spilt mot Lantern selv, og det er jo en deprimerende prosess til tider. Og ofte så er det sånn at ja, hvis jeg bare får se den ene Abrupt Decay-en eller Kodagans-kommanden min, så da smeller det. Men så kommer den på toppen av dekket, og så blir den milde, og så, ja, ok, men da var det den andre, da får vi sitte her litt ram til. Og også er det den der, med prøve å tvinge han til å aktivere alle mill-mulighetene han har, alle shuffle-mulighetene, og så må jeg knekke et fetchland og håpe på det beste. Altså, det du sier er ikke usant, Lars-Petter, men samtidig da, så skal vi kan jo bemerke oss at spillerne, de har spilt i litt over en halvtime, ja. Så de har brukt halvparten av denne 60-minutersrunden på 2 games. Hvor det var interaksjonen frem og tilbake, ja. Spesielt i game 2. Mm. Så jeg tror på en måte mye av den der dårlige følelsen med Lantern var ikke på samme måten til stede i denne matchen, men den har veldig mange, altså kortet og dekken som omringer kortet, har veldig mange av de samme effektene som Sensei's Divine Top har. Mm. Den senker tempoet på kampen, spesielt hvis spillere er uerfarne med kortet, og den gir store nok numre, så har den potensialet for at altså en 16-rommans spiller vil jo, turnering vil jo på en måte ofte ha, hvis du har mange nok Lantern-spillere, så vil hver eneste runde bli forsinket. Mm. Det er derfor Sensei-Divantop ble bannet i modern. Ikke sant. Så det spørres i chatten etter hvem som spiller mot hvem. Jeg vet ikke om vi fikk pairings inn til oss, Torgeir.
Vet du hva? Vi kan, hvis man gir meg et øyeblikk, så skal jeg klare å finne det. Det var faktisk jeg som trakk pairingsen. Ja, vi hadde en høytidelig trekning ut av en kaffekopp her på, for pairings for første runde. Og så etter dette vil jo vinnere møte vinnere og tapere møte tapere etter et system skissert på våre nettsider, mistriggergaming.com. Der kan dere lese alt om dagens turneringsformat. Og vi kommer også til å snakke litt om det etter hvert. Det virker som om begge har keepa 7 kort. Det er jo alltid en bra start. Bauble og Inquisition for Nordahl. Ser Primetime. Ser en Summoner's Pact. Ser en Relic. Og det siste kortet... det er vel en Pulse of Murasa som vi ser der, ja. Det tror jeg du har rett i, ja. Så da er det Relic, Pact eller Pulse. Hvis han ikke har svar på Relic, så tror jeg han kan finne på å ta Relic. Men... Altså når du har primetime der allerede, hvis du ikke har en thoughtsis i tillegg, så tror jeg du tar pakten. Ja, eller problemet er hvis du tar hvis du thoughtsis vekk den titanen, så kan den da pulses tilbake igjen. Ja, nå måtte han ha thoughtsis vekk Inquisition. Ja. Ja, men det er litt den redundancyen som Erlend ser etter da, for å klare å komme seg gjennom hand disruption hos Nordahl, som forresten trekker en ny Inquisition her. Vet du hva annet han har i hånda? Thoughtsis? Nei, det er Tjekkis-kortet. Jeg er ganske sikker på at det er en search for Skansa. Altså, jeg trodde jo at Andreas kom til å spille Jeskai Control, men han har jo tatt med seg Jeskai Control her likevel. Er det plass til ferie i Lantern? Det tror jeg svaret på det fortsatt er nei, men det er jo et snev da av, Search er jo en ny modern yndling for blå kontrollspillere. Ja, fargeløse kontrollspillere også på en måte. Tydeligvis. Altså den finner jo da, blant topp 4 så finner den da en non-land, non-creature. Stort sett så er det jo det du vil ha på det tidspunktet i spillet. Ja, hvis du har nok land til å aktivere kortet, så tror jeg ikke du trenger noen flere land, og de dyra du har tatt inn, de er vel bare bonus, er det ikke det? Mm. Det blir jo en wincon i seg selv, omtrent, bare i ren card advantage. Det gjør det, selv om de wincon'ene som Andreas presenterer er jo på en måte ikke det samme som du ser på med en kontrolldeck hvor du også har trusler. Mm. Nei, altså akkurat her så tror jeg det handler, her tror jeg Search handler mer om hand sculpting, og... at Andreas er veldig fornøyd med bare å få lov til å quasi-scry igjen. Men etter hvert når han får mye land, så er det veldig fint å kunne også kontrollere litt mer hva du faktisk får med hånda. Her kommer en ny Inquisition. Se Grudge, se Primetime, se Pact, det visste vi om. Der har vi Pulse og Primetime igjen. Det er en truende hånd, synes jeg. Disse titanene er veien til seier. De er det. Altså, pulsen kan targete både creatures og lands, så du kan også få et ekstra land av puls. Ja. Pluss da liv som ikke har noen ting å si. Men jeg liker at Andreas bare går etter artefakt. Tar to for enen hans. Ja. Så ser vi da at han har jo faktisk også en Thoughtsis her. Men Thoughtsisen gjør... Nå er problemet da, at ikke sant, tar du Titan, så kan han pulse opp Titan, og tar du Pulse, så har han fortsatt to Titan. Og... Ja. Så jeg tror jeg liker at Andreas bare venter med denne Thoughtsisen sin. Ja, leter etter mer informasjon egentlig. Han har jo perfekt informasjon om hånda. Ja, men mer informasjon om hva han kan faktisk få til etter hvert. Finner da en Spire of Industry på Ancient Stirrings. Jeg vil tro at den ramp-effekten ved at Search flipper inn i et land faktisk ikke er så dum her heller, fordi Andreas har veldig gode måter å fylle graven sin på. Han har nå potensielt 5 kort med denne... jeg tror kanskje jeg hadde likt å... Nei, du har ikke noe å si hva som er på toppen siden han har en fetch-spill. Jeg tror hvis ikke så... Altså, mellom Bobo og den Thoughtsisen som er i graven og det toppkortet som han da potensielt putter i bunnen, så har han muligheten til å flippe den allerede neste tur, som er hans fjerde tur. Mm.
Vi ser chatten her påpeker at at de to av de landene der, de dør hvis han ja, hvis han mister artefakten i spill. Det her problemet med Glimmer Void ser vi nå at Erlend claimer her search for Ascanta. Respekterer det kortet. Jeg tror det er veldig lurt med en motstander som er tom for kort og har stort sett bare trukket Destruction. Jeg synes Andreas ligger dårlig an her. Samtidig så er Erlend en god del landdrops unna å gjøre noe skummelt. Men Andreas har ingen måte å kontrollere på at han ikke gjør det. Det Erlend trekker her nå er jo for det meste bare ramp. Mm. Eller så trekker han flere land. Det er akkurat det. Så akkurat nå så tror jeg Advantage Barn er veldig i Erlends favør. Helt enig i det. Jeg hadde magefølelse for Titan Breach da vi gikk inn her, men så fikk jeg veldig tro på Lantern etter å ha sett Andreas i gamen, men nå vet jeg sannelig ikke. Nei. Nå er det litt bare at Andreas har ikke kritisk masse av Disruption og Denial og topdeck-kontroll her. Ser vi Instant Speed Ramp Spell som tutter opp et land fra graven og gir deg 6 liv også. De livene, som sagt, tror vi ikke kommer til å ha noe særlig å si, men... vi har en Wim. Det hjelper. Ja, jeg tror ikke det Andreas hadde tatt her var en Python Nil uansett, men jeg tror det er greit å gjøre det uansett. Jeg tror det er en Lantern han kan finne på å ta. Altså, det er jo fortsatt en Ancient Grudge i graven, da. Vurderer Codex Shredder her også? Ja. Det blir til slutt Pyxis. Du skal få deg en lang dag her på Escape Nordahl hvis du, når du spiller Lantern. Ja. Han ser på toppkartet fordi han kan vurdere å fjerne det. Nå er det bare Andrea som vet hvilket kort som er borte. Ja. Og så får han da trekke et to ekstra kort. Ja. Ser det som en Witchbane Orb og en Inquisition. Jeg er usikker på hvordan Andreas kommer seg ut av dette her, altså. Witchbane Orm vil jo være en god råd, så samt ikke Erlend finner noe svar. Problemet med Primetime her, som vil bli aktuell etter hvert, er at Primetime i seg selv er en wincon, som også henter wincon nummer 2 i Valakut. Og Andreas må kunne svare begge deler. For eksempel med Witchbane Orb og med en Ensnaring Bridge. Så jeg tror vi allerede har beveget oss til slutten av Erlends tur siden den Pyxisen ble aktivert. Ja. Botanical Sanctum. Ja, det han trengte var en Wim, egentlig, for å komme i gang med... Wim for en win? Ja, altså... Det du kan finne på å hente da, er i så fall en Lantern... Er det ikke det? Så jeg så at han velger å ikke spille denne Witchbane Norman. Er den på sin side cycler Swaddling Sands? Ja, det er jo en Ancient Grudge i graven til Erlend, så den gjør ingenting alene. Jeg vet at den må vi ikke glemme. Her har vi Tracker. Det er et bra kort. Jeg tror det er et veldig problematisk kort for Andreas akkurat nå. Det var vel ingen Ancient Grudge som kom av toppen der, var det det? Codex Shredder? Tror det er Primetime, ja. Ja, Valakut.
primetime, og det holder, sier Andreas. Ja. Det er faktisk Titan Bridge. Ja. Det... Som tar matchen. Det... Erlend Hegny, tidligere mester mot tidligere mester. Gratulerer til han. Da er Andreas Nordahl on the bubble fra herfra. Det var etterspurt de andre matchupene. Torgeir, kan du kort oppsummere for oss hvem det er som har battlet i runde 1 her? Jeg har ingen resultater, men jeg har matchene i hvert fall. Mm-hmm. Det var Mikael Goetz mot Martin Mauseth. Mikael Gjøgen mot Bernt Helland. Christian Bergensen mot Ada Vasala. Nils Delfin mot Andreas Brossemov. Vi så jo da Erlend Hegny mot Andreas Nordahl nå. Så har vi da Erlend Kirkebø mot Andreas Sandvik. Dobbel Erlend mot Andreas. Ja, faktisk, faktisk. Vi har, det kunne vært Mikael og Mikael også. Det kunne vi ikke. Så hadde vi med Markus Sørensen mot Steffen Kippeberg Hellandsvik. Og Kim Krohn Berle mot Tormod Lang. Det er da matchene vi hadde. To ord om kompass double elimination, Torgeir? Ja, vi, det som skjer nå er at vi har jo da trukket hvem som møter hverandre i denne runden. Ja. Og så kommer da de som vant i denne runden kommer til å gå i en delturnering for seg selv. De som tappte denne runden kommer til å gå i en delturnering for seg selv. Og så kommer vi til å dele opp turneringen i mindre og mindre deler hele veien. Mm. Det betyr da at man kommer til å møte folk som har akkurat den samme vinn-loss rekkefølgen som du har hatt hittil i turneringen. Mm. Vi kommer til å gjøre dette da frem til vi har 5 spillere som er 3-1 eller bedre. Ja. Det tar 4 runder. Sånn sett så er det egentlig helt identisk med Swiss. Mm. Bare at det å tape i første runde er ikke like ille som altså vanligvis da så vil det være å tape første runde være katastrofalt i Swiss. Siden vi har så få spillere, så har vi et system som ikke straffer det å tape tidlig på samme måten. Du vil nå være med kniven på strupen, spille mot andre som har kniven på strupen hele veien. Så hver eneste match, hvis du taper første runden, så må du bare vinne hele veien. Men det er fortsatt mulig. Og det er ikke sånn at hvis jeg hadde spilt Swiss nå også, så hadde det vært sånn at du ville fått et ujevnt antall spillere sammenlignet med hvem som du skal ha i sluttspillet. Nettopp. Her så er det sånn at hele systemet er laget, sånn at vi vil alltid ha, vi vil få 5 spillere som er 3-1 eller bedre. En av dem er 4-0, vedkommende går rett til finalen. Så spiller man da 2 kvartfinaler og 1 semifinale for å komme i finalen. Nettopp. Og det her på en måte også ender opp med er, veldig, sagt veldig enkelt, 2 tap og du er ute. Mm. Så lenge du ikke har 2 tap, så har du fortsatt en sjanse. Og så favoriserer vi da spilleren på X0 noe ved at den spilleren får gå direkte til en finale. Ja, så det er og ikke sant, hadde man ikke gjort det, så hadde det da vært sånn at vinner man en gang, så på en måte er, altså så lenge man vinner, så på en måte, altså vi vil incentivere spillerne til å fortsatt jakte på den, de 4-0-en, ikke sant? Mm. Så det er en gullerot i den ene enden, men så er det da sånn at hadde vi spilt Swiss, så hadde man vært garantert ute med 2 tap. Mm. Det ville vært tilfellet uansett. Mm. Men sånn som det er nå, så er det da, har man bare 1 tap, så er man inne. Mm. Så systemet er laget for å ikke straffe den tap i første runden, som du kan tape første runde, og så hvis det er 5 runder kan du vinne de neste 4, og så kan du likevel ikke nødvendigvis være inne i topp 4. Og hvis dette høres komplisert ut, så er jeg helt enig. Det er mulig å gå inn på mistriggergaming.com, som sagt. Det ble til fjorårets Invitational skrevet en meget god artikkel ved vår egen Jonas van den Brink, som oppsummerer dette systemet, fordeler og ulemper med det, på en veldig god måte. Anbefaler den på det varmeste for de som er interessert i turneringsstruktur. Enn så lenge så tar vi en pause her fra Escape, og så er vi klare med runde 2 ganske snart. Tipper 10-12 minutter. 10-12 minutter. Mm.